President, denne sommeren har vært en vekker for oss alle, tror jeg. Mens det for noen av oss bare har gått ut over det private budsjettet til iskrem, har det for andre gått på helsa og levebrød løs. Store deler av norsk landbruk ble hardt rammet av tørken i sommer. Den verste tørken på over 100 år gir store utslag i det norske jordbruket. Forventet totaltap for næringen ligger på over 5 milliarder kroner. Prognoser viser at utbetalinger over avlingsskadeordningen vil komme i overkant av 1,3 milliarder kroner. Det er bra at vi har ordninger som demmer opp for noen av konsekvensene av klimaendringene, men gapet mellom de friske midlene som gis i denne tilleggsavtalen og de forventet totaltapene for næringen er for store. For å sikre et solid norsk landbruk over hele landet for fremtiden, må vi forberede oss på konsekvensene av klimaendringene, ikke bare reagere i ettertid. Rødt støtter forslagene fra mindretallet i komiteen. Et klimafond er en viktig del av veien mot et robust landbruk i møte med klimaendringene. Norge har bruk for hver eneste bonde og hvert eneste gårdsbruk fremover for å sikre matproduksjonen i fremtiden. Ekstremvær i begge ender av skalaen blir den nye normalen, enten det er hagl eller frostskade på frukt og grønnsaker, flom eller tørke. Et klimafond må ruste jordbruket til å kunne produsere mat med store klimaendringer gjennom tilskudd til å bygge felles vanningsanlegg for tørre somre og økte tilskudd for å grøfte for de våte somrene. Vi må bevare og restaurere myrer som er viktige vannregulatorer i både tørre og våte år. Vi må la elver få renne i buer og ikke rettes ut eller legges i rør for at de skal kunne spre vannet utover og bremse vannets fart når flommene kommer. Det må også forskes mer på hvilke tiltak som fungerer, og tiltakene må iverksettes før krisene setter inn. Vi må også bruke de viktige beiteressursene over hele landet, så at de også finnes når krisene oppstår, og opprettholde et mangfold i strukturen av gårder, så vi har små og store gårder over hele landet som kan utnytte ressursene der de finnes. Rødt fremmer to løse forslag til innstillingen. For det første mener vi at alt importert fôr, også fra EU-landet, skal kontrolleres og godkjennes av mattilsynet før videre distribusjon. Sånn er det ikke i dag. Klimaendringene bringer ikke bare med seg ekstreme værsituasjoner, men også økt risiko for fremmede arter og sykdommer. Når fôr importeres både fra EU-land og andre, risikerer vi å smitte et forholdsvis sykdomsfritt norsk landbruk med fatale sykdommer som afrikansk svinepest, skrantesyke, paratuberkulose, skrapesyke eller plantesykdommer forårsaket av fremmede sopper. Andre fremmede organismer kan også følge med i fôret og skape hittil ukjente problemer i norsk landbruk og norsk natur. For det andre foreslår vi at det må utredes om det er mulig å bruke faktiske avlinger som grunnlag for å beregne avlingsskadeerstatning i grovfôrproduksjonen, for å sikre at produsenter med avlinger over normalavlinga i kommunen får tilstrekkelig kompensasjon ved tap. Slik ordninga fungerer i dag, så rammer den bønder som baserer sitt husdyrhold på avlinger høyere enn normalavlinga i kommunen. De straffes for å være gode produsenter. I et tapsår som vi har sett i år, vil de stå igjen med erstatning for mye mindre enn de skulle ha produsert, og dermed ha problemer med å skaffe nok fôr til dyra sine. Vi vil også understreke at begge disse løse forslagene har støtte fra faglagene. Det viktigste vi kan gjøre nå er å sikre at landbruket i Norge fortsetter å produsere mat i en tid med store klimaendringer, å produsere mer på norske ressurser, mindre på utenlandske, og vi må sikre at landbruket står sterkt i hele landet. Det gjør vi bare gjennom god forberedelse på hva som kan komme til å skje, og ikke bare gjennom tiltak i etterkant av katastrofen. Da har representanten